Anvendt statistikk. Vi fortsatte med stokastiske variabler, forventningsverdi og varians, altså kapittel 3, og skal nå se på kvantiler. Kvantiler, da kan vi se på to tema spesielt. Det er noe vi kaller for Q-kvantiler, og noe som vi kaller for 1 minus Q-kvantiler. La oss se nærmere på detaljer. Det som forekommer ofte i statistikk, er å løse ligninger, så regner ut sannsynligheten for at x er mindre enn en bestemt verdi x når vi kjenner q. Kjenner q, men lille x, altså den der, er ukjent. Med andre ord, vi kjenner den q-en her, men vi ønsker å finne den x-en som gjør at denne ligningen er oppfylt. Så vi kjenner høyresiden, man skal ønske å finne den x-en som står inni argumentet til sannsynligheten. Og det er litt vanskelig, men vi skal se på det, hvordan det løses i denne videoen. Løsningen, x altså, kalles da kvantilen til den stokastiske variabelen store x. Husk også at stor x det beskriver da den stokastiske variabelen. Mens liten x er da verdien, en spesifikk verdi for den stokastiske variabelen. Det er en verdi, altså et tall. Så da kan vi da definere en kvantil, og q-kvantilen til x er den minste verdien lille x som løser ligningen. P av x, den stokastiske variabelen, er mindre eller lik en eller annen verdi x, og det er da lik q. Altså, der q er kjent, og vi skal da finne x-en. Det er altså x vi skal finne når vi har denne ligningen. Så q-kvantilen til x, det er, da starter vi med den ligningen som er definisjonsligningen, kan vi si, og der q-en for eksempel da kan være 0,05. Det er en typisk verdi for q, og vi skal da finne den x-en som tilsvarer at q-en er for eksempel da 0,05. 1 minus q-kvantilen er da en komplementær ligning, nemlig at når x-en er større, ekte større, enn den verdien lille x, så er det lik 1 pluss q. 1 minus q. Så kjenner vi q, så vi ønsker å finne x, så har vi da en kumulativ sannsynlighet q. Så la oss se litt på det. Hvis vi ser på det her, så er det altså at x-en er mindre enn en verdi her nå, og da ser vi at q-en her, det er da tilsvaret det arealet her nå. Så denne her tilsvarer dette. Hvis vi nå ser på den blå ligningen her, så tilsvarer det vi skal finne sannsynligheten for at x er større enn den samme q-en. Og det vil si at større enn, nå er vi på dette, denne siden, det betyr at det er dette arealet her, tilsvarer da det blå arealet. Og legg merke til en ting. Nemlig at hvis vi summerer disse to arealene her, altså hvis vi tar da summen av x er mindre eller lik x, pluss, og så summer vi p av x, skriver litt finere her, p av x er ekte større enn den lille x, det er lik, så setter vi inn da for den q-en der først, det er jo denne, den er jo q, og så setter vi inn da for den blå her nå, det er jo den der, den blå her, det er jo altså da denne, som er da 1 minus q. Og da ser vi at den går mot den, og vi står igjen med 1, sånn som det bør og skal være. Fordi at vi vet at dersom det her er en gyldig sannsynlighetstetthet, så vet vi at arealet innenfor, den totale arealet nedenfor den grafen der, må summeres opp eller integreres opp til 1. Og den gjør den nettopp her nå, slik at de definisjonene vi har av kvantil og den tilhørende komplementære ligningen, den er altså konsistent med den normeringen av tetthetsfunksjonen. Så hvis vi da ser her nå, så av symmetrigrunner, så hvis vi har symmetri, her nå, symmetri, så ser vi det at når vi hadde det arealet her som vi hadde tidligere, det er da det samme arealet som vi har her nå. Altså
Der hadde vi en x tidligere her nå, og da ser vi av symmetrigrummet, så er da halene på begge sider de samme. Så la oss da bare oppsummere kvantiler. Dette her er en kort teorivideo om kvantiler, så skal vi se på konkrete eksempel litt senere. De har vi separert ut da fra denne videoen her. Da har vi noe som heter Q-kvantiler, og vi har noe som heter 1 minus Q-kvantiler, altså den komplementære kvantilen. Da ser vi at Q-kvantilen den er da definert ved denne ligningen her nå, at sannsynligheten for at x-en er nede på en viss verdi har da en spesifikk verdi Q. Tilsvarende en av 1 minus Q-kvantilen, da blir det altså 1 minus Q der i stedet for Q, og legg merke til at da har vi skiftet at her er det mindre enn eller lik, og her er det da ekte større enn. Men da ser vi at summen av disse to her nå, det summeres om da til å dekke hele arealet under tetthetsfunksjonen, sånn som vi så på i forrige slide, slik at det er konsistent med normeringsbetingelsen.